President, all grunn til å ønske utenriksministeren lykke til med sine samtaler med Lavrov, og jeg går ut fra at utenriksministeren klart gir uttrykk for at Norge, som resten av verden, forventer mer av Russland. Syria-tragedien har vart i 2 år nå, med de fatale konsekvensene dette har fått. I denne runden har Hizbollah fått avslørt seg som det den organisasjonen virkelig er, en shia-muslimsk terrororganisasjon. Og jeg legger til grunn, president, at Norge ikke lenger bidrar med noen form for økonomisk støtte direkte eller indirekte til denne organisasjonen, og ber utenriksministeren kommentere dette med de mulighetene for at konflikten nå sprer seg inn på libanesisk grunn, med de konsekvensene dette blir. Da kommer Midtøsten virkelig til å bli satt i full fyr. Utenriksminister Eide. President, jeg takker for lykkeønskningene. Det kan trengs i denne saken. Og vi er definitivt av den oppfatning at Russland kan gjøre mer. Det kan også andre medlemmer av Sikkerhetsrådet, for det er viktig at de snakker seg sammen. Fraværet av en enighet i Sikkerhetsrådet er et problem i seg selv. Det er nesten slik som også forrige spørrere var inne på, at nesten en hvilken som helst uttalelse som de klarte å samle seg om, ville være et fremskritt, fordi det sender et veldig negativt signal at Sikkerhetsrådet er splittet, og der har Lavrov og Russland en viktig jobb å gjøre. Og det går da langs de spor. Si det, koble på arbeidet mot kjemiske våpen, hvor vi er enige med Russland. Vi har også hatt gode møter med Lavrov i NATO og Russlandrådet om akkurat det spørsmålet, selv om vi er uenige om andre ting. Og jeg vil også understreke at vi naturligvis ikke på noen som helst måte støtter opp om Hizbollah. Det skulle det også bare mangle.